På forelesningsnotatene så sa jeg jo en del ting nå, og de står stort sett her da på forelesningsnotatene. Og så er det neste steg da her da, motta innkjøpsordre fra kunde, og da ser jeg jo et papirdokument, sant? Så da må vi se i handouten her da, så hvis jeg blar videre nedover her, så ser jeg at receive customer purchase order, da har jeg også der laget en sånn dokument for dere da. Det her dokumentet har jeg bare laget på i Word, og så har jeg limt inn her. Så her står det at jeg har laget et dokument som dere får, og det får det bare i handouten da. Kunne jo få det på e-post, men jeg legger det inn her. Purchase order, og her er mitt innkjøpsordrenummer, som 45000138. Og Philip Bikes, står det the purchase order number must appear on all related correspondence, shipping documents and invoices. Så står det at det er til Global Bike som dere jobber i. Og hva ønsker jeg? Og det her er innkjøpsordrenummeret, det er det samme som der. Innkjøpsordredatoen det var i går. Delivery date, 4 dager fra nå ønsker jeg det. Ground, shipping, free on board, destination og nett. Payment terms 30 netto per 30 dager. Og hva er det innkjøpsordren jeg bestiller? Jo, jeg bestiller det som dere ga meg tilbud på, 5 sånne sykler DXTR, og her er det igjen bare brukt i hash, men dere må bruke deres eget nummer. Deluxe Touring Bike Black, og det er unit type each, og det er unit price 3000, og for 5 stykker blir det 15000 total dollar 15000, og det er utenom skatt og shipping er included og så videre. Så det er bare det at innkjøpsordren ser i hovedsak like ut det tilbudet som dere kjente til meg, og så har jeg signert nederst, så det er sånn. Den der, motta innkjøpsordret, det skal jo ikke gjøre noe i SAP, det er bare et dokument som står der. Og neste steg da må dere da, som er på salg nå, salgsavdelingen, nå er salgsjefen, create a sales order, assume that you are Matt Jones in the sales department. Her, det er det du skal gjøre. Så create a sales order according to the quotation and the purchase order received, og så videre. Da fyller vi nedover og lager et sånn salgsordre. Her er det. Så når vi skal lage en salgsordre, så går vi inn på logistics, sales and distribution, sales, order, create, og så må vi fylle inn her. Men jeg gjør ikke det nå da. La oss se om jeg har en. Jeg lagde jo en i går. Husker jeg ikke nummeret på den. Created by J-O-R-N. Kan jeg finne noen? Nå har jeg laget noen før, og jeg har laget mange. Hva skal vi se om jeg finner en som jeg lagde i går da? 2001 tror jeg det var partneren min, altså kunden. 23.10. ja, lagde jeg en. Der er den, og det var altså ordre nummer 730 jeg lagde i går. Jeg kan jo ta enter, så får jeg se den, sånn ser den ut. Så har jeg fylt inn en del ting, dere også kan gå inn og se på den, hvis alle som vil kan gå og se på alle ordre inni her. Så her er min, jeg lagde i går, 730. Det som er litt fint i salg da, dere husker at når vi snakket om salgsordren, skal vi se, den som var på papir. Så hvis du hadde papirsalgsordren da, så var den... papir kan jeg skrive for papir papirsalgsordre, den var jo den så sånn ut, og så var det noen informasjon, og nederst her så var det da status, fordi at da hadde de signert de ulike som hadde tatt inn ordren da, og gjort det som skulle gjøres. Men nå holder vi jo her da, i datamaskinen, og det som er så fint er at i alle de menyene med salg, så er det er veldig bra, enda bedre enn på innkjøp, for det står et sånn her ikon et eller annet sted da.
Den står ikke på samme sted overalt, det er litt dumt, men det står display document flow. Så hvis den klikker på det dokumentet, uansett hvor den er, for i alle de salgsmenyene så står det, så klikker den på det, og da får den opp en liste over akkurat de stegene vi gjennomfører da. For nå hadde jeg jo i går så gjennomførte jeg et salg da, så det her er egentlig siste steg i øvelsen nå dere skal, må gjøre. Så da står det her, ok, jeg var et tilbud med det nummeret, og det var en standard order. Det er det samme som en salgsorder i SAP, standard order. Og det er det nummeret, og når han lagd, jo, han var lagd, ja, quotation var lagd og completed, standard orderen var lagd og completed, status, outbound delivery, altså, ja, du skal sende ut varene, det består av tre understeg, picking, shipment, og at du har sendt fakturaen. De er knyttet opp til det der da, og den er completed, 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 og så til slutt, så accounting dokument, så har jeg registrert at jeg har fått inn pengene mine, og kontoen er cleared, altså det er ingen som skylder meg penger, det er cleared, det er nullet ut. Så når dere har gjort øvelsen, så kommer det her opp da, så dere trykker på, da skal det stå cleared. Så, og det er mer at dere limer inn da, så jeg slipper å trykke det inn for å se at det står cleared. Hvis du ikke får cleared her, så er det et eller annet som har gått feil. Men det bruker å gå bra. Det fine med det er at du kan trykke på det underveis da, i denne her. Vi ser om jeg husker. Den her lagde jeg jo i sted, så at jeg lagde et tilbud, jeg kjørte noen jeg holdt på med dere, så lagde jeg jo et tilbud, men jeg stoppet bare der, jeg gikk ikke videre i prosessen, så jeg lagde det med det nummeret der. La oss se om jeg finner det igjen nå da. Da må jeg gå ut av den her og ut av det her salgsgreiene, og så, det var ordre, men i sted holdt jeg jo med tilbud. La oss se på det display. Ja, nå kom det opp som default også da, siden det var det jeg holdt på med sist. Men nå ser vi her oppe, ja, der ligger et sånn her display-greie her også. Som du gjør i alle de salgsmenyene. Så nå la meg se status på det her greiene her da. Og her ser vi open, så nå er det eneste jeg har gjort med det, det er at jeg har lagd et sånn quotation. Og status der er open, jeg har bare gjort det. Jeg har ikke gjort de neste stegene. Så hvert steg i øvelsen, hver gang dere trykker lagre, så blir det lagt til linje her. Så dere kan trykke på det der, så, dere, så hvis dere hadde jobbet på salgskontoret da, så noen spør om status på noe, så vil de ha gått inn på der document flow, bare sjekke status på ordren eller tilbudet da, hvis de ikke har fått lagd en ordre enda. Så regel bruker en ordre når de går inn på den, men nå hadde jeg ikke lagd ordre enda, så akkurat startet med et tilbud. Ja, nå skal vi se, kan vi finne ut at det er så gjort det her nå. Quotation. State display. Jeg kan dobbeltklikke på det for å se på det tilbudet. Hvordan jeg bruker å gjøre på sånn? Ja. Vi kan se på tilbudet. Det bruker å stå created on document number material. Hvis jeg hadde salgsorderen, så kunne jeg sett det, men skal vi se, business partner, display document state. Det er noen som vet det. Hadde ikke... jeg tror ikke jeg hadde noe høyreklikk på den her. Men det som, ok, akkurat på quotation, skal vi se nå. Display document. Nå tok jeg display document og overview, sold to sales summary quotation. Der er den, display document header details. Nå er jeg jo inne på tilbudsdokumentet, alle detaljene, og da kommer det opp en sånn her rød greie sånn der, og da kan du se her, og her står det da blant annet created on, created by Bjørn, valid to, og så videre. Så det er inni her, men det er av og til, så er det litt, hvis du selvfølgelig jobber med det hver dag, så vet du akkurat hvor du skal trykke, men det
Så nå ser jeg alle, ser her det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sånne faner bortover her da. Nå havner jeg heldigvis på den rette. Så du kan få vite informasjon om alt mulig, priser for eksempel, hvor i accounting, det var ikke så mye der, alt mulig rart. Hvis du går på sales, så står det i hvert fall created by. Så du finner alltid ut hvem som har gjort ting da, hvis du er drillet i det her. Men det, og du kan google det for å finne det ut, og da er det alltid noen som har spurt det samme. Dette var det. Skal vi se, det var noe mer bra. Lag oss en tilbud. Motta innkjøpsordre, ja, så det har vi gjort for denne greia som jeg har lagt ut. Og så lager vi en salgsordre, det så vi litt på. Lag salgsordre, og her er skjermbildet. Skal vi se om det var noe sammenligning med papirskjema, ja. Nei, jeg tror bare viste det, det var ikke noe spesielt du la frem der, men så er det, ja, det var det jeg tenkte, ok, jeg lager en sånn her, for det er mange, blir forvirret, det er så mange ordrer overalt, og de kaller det forskjellige ting, sånn som salgsordre står det i boka, og purchase order har vi jo hatt, innkjøpsordre, så står det customer purchase order, men egentlig, altså det er når en kunde lager en innkjøpsordre, men når du sikker i salg da, så blir det, som kunden har laget, kaller vi customer purchase order, så det er på noen gjør et innkjøp, men det er jo samme ordre. Så har du customer order, hva det er for noe? Ja, det er i SAP, så det er en salgsordre. For det er kun det er en salgsordre. Så du har egentlig oversatt en innkjøpsordre til en intern salgsordre. Så har du standard order, som er en salgsordre i SAP. Så her kommer det display standard order, for eksempel i SAP. Det betyr å vise en salgsordre. Så det er mange ordre nedover da. Det er bare å spørre hvis dere lurer. Men det er stort sett sånn at det er mange navn, men det er bare i salg så har du salgsordre, i innkjøp så har du innkjøpsordre, i produksjon så har du produksjonsordre. Så det er egentlig flere, det er bare tre typer, men de kaller det alt mulig rart. Det er det som er, så det er enklere enn det ser ut som. Så salgsordre, det kalles ofte en standardordre. Bare så det er sagt sånn. Ja. Spør jeg litt sånn, bare her er det gått gjennom hvilken ja, innkjøps... Når du kommer og skal lage en salgsordre, her lag salgsordre, så må vi fylle ut masse informasjon. Blant annet så må vi fylle inn da, en innkjøpsordrenummer. Når vi holder på med salgsordren, hallo, skal vi begynne med å finne et innkjøpsordrenummer? Det er jo rart, er det ikke? Så hva er det, husker dere den vi gjorde på papir? Hva er det vi skal fylle ut her da? Vi lager en salgsordre, holdt på her. Men så skal vi fylle ut et innkjøpsordrenummer. Akkurat. Så her lag salgsordre. Så den innkjøpsordren som stod her, den hadde et PO. Står det nummer der, ja, number. Og nå skal vi se hva jeg skrev min var i handouten, så dere må fylle ut nei, det var andre veien. Der er det purchase orderen, her hadde jeg laget, og der står det jo purchase order nummer 4-5, altså 1-2-3-5-0-1-3-8-4-5-1-2-3-4-5-1-3-8. Så det er det jeg må fylle ut når dere skal gjøre det da, at det er min innkjøpsordernummer, og så sto det også... Sånn hadde jeg ikke oppgått, der er det,
Så står det også innkjøpsordredato, og det er jo den datoen, i dette eksempelet står 2008, da, men dere må se på min innkjøpsordre, den jeg sendte dere, og se hvilken dato er det. Så PO date, da må vi se igjen på den som jeg sendte. Hvilken dato er det? Jo, det er PO date, det er 23.10.2014. Så hvis jeg ringer dere nå og spør hvordan går det med innkjøps, nei, går det med, ja, med innkjøpsordren min som jeg har sendt til dere, og da spør de, ja, hvordan innkjøpsordrenummer er det, og så må du finne, kan du nøste det derfra da, se å finne den salgsordren som tilhører det. Så vi ser her også at det er en link, for at på alle de her innkjøpsordrene så står det her, the purchase order number must appear on all related correspondence, shipping documents and invoices. Når vi lager oss en salgsordre, så legger vi inn kunden sitt innkjøpsordrenummer, sånn at vi har det. At vi kan snakke med han, så vi vet akkurat hvilken ordre vi snakker om. Da. Det kommer jo forhåpentligvis mange ordre inn. Ok. Ja. Her borte, lag og send et tilbud, så da får du et nummer her da, tilbudsdokumentnummer. Nei, det her er et eget, for at, og så lagrer du den i her. Når du skal lage salgsordren, så tar du opp det da her, men det kan jo hende at du endrer det, det var jo bare et tilbud. Det kan hende at du ikke ønsker, du er salgsjef og synes at det var for dyrt, eller han er ikke enig eller et eller annet da. Så i øyeblikket du tar opp tilbudet, så må du se på det, og vi blir nå enige av at det endrer ingenting nå. Men du kan godt endre prisen hvis du vil. Men i det handoutet så står det akkurat samme som vi hadde på tilbudet, er det som vi nå lagrer i salgsordren. Så her borte kommer det et nytt dokument som heter salgsordredokumentnummer. Så det er litt, så når du lagrer, så ber jeg dere skriv inn det nummeret, og så går du videre, og så når du gjør det her, så må du skrive inn det nummeret. Det var et veldig bra spørsmål der, og hvis du har lyst til å bli, for det som er så fint med spesielt da, med salg, det er at på hvilken som helst menyen i her, så kan du gå inn da, som sagt, og bare, hvis jeg nå trykker på det her display document flow, så ser vi alle numrene her da, så ser vi at quotation min har nummer 200-227, standardordren, altså salgsordren har nummer 730, outbound delivery, det er når jeg begynner med det her, etter salgsordren da, jeg begynner bortover her da, så lager han et eget dokument for å holde rede på, kaller det dokument, men det er bare for å holde rede på hvordan går det med plukkinga, hvordan går det med utsending av varer, hvordan går det med faktura, de tre tingene, de hører inn under outbound delivery. Så da får det et eget nummer, og så under det igjen så har du tre sånne under ting som må gjennomføres, så de får også hver sitt nummer. Så når vi ser det sånn så her, så er det greit. Så hvis du har lyst da, det er også så fint, så er det sånn evig drill down også her da. Så hvis du går inn her og lurer på, skal vi se invoicen, ja, hvor mye var den på egentlig? Hva var det jeg skulle betale? Det er noen som glemmer hvor mye de skal betale, så kan de bare, eller hvor mye de skal få tilbake hos kunden. Hvis du får beskjed fra banken, ja, nå fikk jeg inn 10.000, men 10.000, skal det ikke være fakturaen igjen? Så går du inn her på fakturaen, dobbeltklikker på den, ser du bortover her, quantity 5, ja. Ref er 15.000, men jeg skulle ha bare fått 10.000, og da begynner du å undersøke ting. Så kan du ta her oppe på display document, får du masse detaljer om denne fakturaen da. Og vi kunne ha skrevet den ut, men da må vi gjøre sånn som jeg gjorde før da. Begynne med det her, innstill, sette det opp sånn at du kan skrive den ut. Det har ikke jeg gjort nå. Og masse detaljer i evighet om den her. Og så hvis du har lyst til å se på accounting-dokumentet, så går du hit og dobbeltklikker på det, da kommer det her nede, klikker der noe, document number, reference, display document, da ser du hvordan det er registrert på den kontoen, og det er salgsinntekt 15.000,
var det kundens konto. Så hvis jeg, kunden min heter jo Philly Bikes, og den har fått et nummer 3001, og det bruker vi også som et konto. Så den kunden har samme kontonummer, jeg tenker på det som en bankkonto, men han har et eget bankkonto, men vi bruker det der som bankkontonummer da, så når vi får inn penger så får vi det liksom fra han. Så denne oversikten er ganske fin. Kan vi gå rett inn på salgsordren, se på den. Da kommer det som warning, consider subsequent documents. Så vi ikke begynner å... Nå har jeg jo gjennomført salg og fått inn betaling alt, så hvis jeg nå prøver å gå inn her og endre på salgsordren, det er jo litt grisete etter at salget er gjennomført. Så kommer som warning, consider subsequent documents. Du må jo huske at nå er det her et historisk dokument da. Nå får ikke jeg lov å endre det heller, for det står display her oppe da. Så jeg får ikke lov å endre noe. Da var det bare ett poeng til som vi må ha med oss. Det står litt sånn, men det har vi snakket om. Kan de gjøre det jo like? Ordrene har vi snakket om. Skal vi se. Eller hadde vel allerede oppe den her. Det er litt detaljer da, hvordan vi... Ja. Skal få opp en sånn liste over ting du skylder, da står forklart i boka. Vi kan ta det neste gang. Picking av det, så hver dokument. Men det jeg vil frem til, det er det her økonomigreiene, så nå blar jeg litt nedover. Der har vi gjort snakket om. Og her er akkurat det som er nå digg sort-hvitt da, men akkurat det her med document flow, som er siste steg i øvelsen, viser det her. Det står også forklart i boka. 1, 2, 3, så har de beskrevet et tall, alle de tingene som dere skal gjøre. Så får vi alle stegene nå i øvelsen nedover, pent og pyntlig. Og så er det at du kan få opp ekstra informasjon, det vises i boka, at du kan få oversikt av, selvfølgelig alt registreres inni her da. Og når du da summerer opp, så kan du jo få sånn, som de kaller prosessnivåinformasjon. Så for eksempel for kvartal 1, så har du da 7 ordre i januar, 11 i februar og 15 i mars på det eksempelet i boka. Så er det noen ordre som var forsinket, 4, 3 og 6. No, hvor mange av de var, altså on time, det er jo logistikk, on time, in full skal det være, men on time i hvert fall, her er et sånn ytelsesmål, 43% bare. Dårlige greier, 73% og bedre, 60% av dårlig. Ser de her, ja, Gartner og sånne analysinstitutt sier at de beste i klassen ligger på rundt 98% og sånn på on time, in full. De som middelklassen ligger på 70-80%, så det her var jo skikkelig dårlig da. Gjennomsnittlig tid du bruker på å levere en ordre, 2,86 dager, 2,12 dager, 2,94 dager. Alt sånt her kan du jo bare få ut, så viser de det gjerne sånn. Det gjør ikke vi, vi har et eget kurs i det her, eller masterseminar, Business Analytics, hvor de kjører SAP, og så bare sitter og studerer hvordan går det med salgene dine og så videre. Så vi har på, det på masteren da. Business Intelligence heter det, Business Intelligence. Det er en egen modul i SAP, så du kan koble på. Så det er selvfølgelig, hvis du er sjef da, så har du lyst til å sitte og finstudere hvor mye hver enkelt har jobbet og alt mulig rart da. Da får du ut all verdens rapporter. Hvor mye du har solgt og alt som ligger inne der kan du få rapporter om. Fysisk flyt, da vi snakket om dataflyt, dokument forut, og informasjonsflyt, det er altså det siste her da, at du har en sånn prosessnivå informasjon, enten for ett salg eller for alle. Men det var det her da, siste poenget i dag. Ok, nå har vi jo solgt noe. Da skjer det noe med regnskapet. Og side 89, steg 6, står det her, når varene sendes fra fabrikken, send varene. Her er det noe som går ut av bedriften. Ok, det er noe som går ut av bedriften, og hva skjer da i regnskapet?
Det er på income statement, altså resultatregnskapet på norsk, for det har med salg å gjøre. Inntekter fra salg, 2940 i det eksempelet i boka. Utgifter, det du har kjøpt inn varene for, 2170 og litt mindre, så du har en netto inntekt da, bunnlinja, 770 for akkurat det her. Det er i resultatregnskapet. Akkurat når du har gjort steg 6, send ut varene, da skjer det noe inni her, og da skjer det her på resultatregnskapet, og så vil det også skje noe der bort på balanseregnskapet, for du har jo kvittet deg med noen varer, så lagerverdien av lageret må ned. Du hadde jo det på lager, men nå har du ikke lenger cash, der skjedde ikke noe, men accounts receivable, noen skylder deg penger. 2940, samme så er det du solgte for, du har ikke fått inn pengene enda, for vi er jo bare her på steg 6. Send ut varene, så noen, den spretter opp med 2940. Lagerets verdi, ferdigvarelagret, finished goods, går ned. Men ikke med det, men 2170 verdien av lagret, for det er jo det som er kostnadene du hadde når du kjøpte dem inn da. Så profitten tar du ikke mer da, ferdigvarelagret går ned med den verdien, og differansen skal 0, så er det en regnefeil, skulle det være 770, og jeg tror jeg hadde oppdatert. Vel, det, vi ser at de har regnet feil, det skal bli samme beløp selvfølgelig, og da sitter vi igjen med økte verdier da, $700, som går til aksjeutbytte, retained earnings eller et eller annet da. Her nede, her ble det riktig, men jeg tror jeg skrev det. Skrev ikke det da? Jo, her har jeg gjort det på neste, ja, ok. Ja. Så der bare så vi at de hadde en trykkfeil i boka. Så det var noe, nei, det gjorde det på neste, ja. Så her, for her er jo når vi sender ut varene, da skjer det noe i regnskapet, for da har vi gitt fra oss noe av verdi. Og så sammen når vi får inn noe av verdi, mottar betaling, her må det skje noe i regnskapet. Så det står også på side 89, neste steg, når betaling mottas, og skjer det noe når du mottar betaling, da er det akkurat det samme som før. Vi har allerede registrert salget da, når vi sendte ut varene, så der skjer det ikke noe. Men den her, de som skyldte oss penger har nå betalt inn da, sånn at bankkontoen vår øker med 2940, for vi fikk inn pengene, ingen skylder oss penger lenger, den går ned i null, den er cleared, og ferdigvarelagret var som før, det skulle være 770. Ja, så det vi må huske fra det da, det er bare at hver gang vi sender ut noe, så oppdateres regnskapet. På salg så er det da to regnskap som oppdateres, det er resultatregnskapet og balanseregnskapet, og på den, men på den siste så er det altså da bare balanseregnskapet når vi får inn pengene. Så rent regnskapsteknisk da, så kan føre du rett og slett i det øyeblikket du sender ut varene, når de står på lagret, akkurat i det han trykker på varen er sendt, da er salget godkjent, og du ser det selv om de ikke har fått inn pengene enda. Så regnskapsteknisk er det allerede registrert i regnskapet at du har solgt dem, men at pengene ikke kommer inn, det er på en måte en, de kommer nok, kan skylde deg penger, og om så må du gå til inkasso, så vil de dukke opp de pengene. Så det registreres der på steg 6, og spredt det opp her da, så du ser på bunnlinja, du registrerer, ah ja, nå har jeg solgt, og alle er glad, selv om du egentlig ikke har fått din pengene enda. Men det er jo sånn revisor, eller ja, økonomi, regnskapsføring det, regler for det. Når, ja. Så da er det sånn at jeg prøvde å lage øvelsene som følger akkurat slavisk da, det som er i boka, unntatt den helt siste da, som er for 8 steg, review document flow, akkurat den jeg sa, vi må skrive ut den der oversikten over alle, hadde den der, nei, ja, dere skjønner, den her, den må dere kopiere inn. Den er det siste steget, bare ta en
kopi av det skjermbildet og så lim inn i. Og dere behøver ikke å sende inn hele dokumentet, bare de svarene på spørsmålene egentlig, men dere kan gjøre så dere vil. Det legges jo bare på fronter. Ikke så stort problem. Hvis jeg hadde mer, bruker. Ja, det har vi gjort. Ja, her hadde jeg jo det. For det er et ekstra steg da i øvelsen i forhold til, ellers jeg følger slavisk som er de 8 stegene. Det var siste slide. Da var det helg. Eller dere kan gå og gjøre øvelsen. Han ligger ute. Jeg skal bare legge ut den aller siste med den der som hadde glemt en linje der. Glemt å logge off, yes. Han ligger ute, men det var en linje jeg la inn ekstra der, men den skal jeg legge inn nå da. Men du husker det kanskje sånn, uansett, men han ligger ute. Men jeg kan jo ta og gjøre det med en gang.